frisør, styling, make-up. I spennende lokaler på Maxi Storsenter i Hamar ligger Adam og Eva. Vår styrke er innovasjon, kreativitet og faglig dyktighet. Og i flere tiår har vi vært trendsettere. Såvel media som motebransjen bruker oss flittig, og vi jobber blant annet med Oslo Fashion Week, artister, motemagasiner og musikkvideoer. Når du ønsker en frisør utenom det vanlige, bestill en time hos Adam og Eva.